må ikke tro at det blir noe enkelt, det kan jeg bare fortelle deg. For det, med et middelsmål i første divisjonslag for øyeblikket, og det er et topp annet divisjonslag. De er tette, offside! Du kan jo bare ikke spille den! Ja, men det bør jo han sin! Erik sier jo ikke spille den, sier jeg! Hei, det er straffe! Det er ja! Det er straffe! Skal vi stole på han der, den amerikaneren? Hei! Han spiller han over på. Nei. Det er gått! Ja! Men tidene forandrer for fotballen her i byen. Kun i Sengler og Lander og for et vakkert syn.